dyr og drøm. Dyr og dyr og dyr og dårlige drønker. Nei, der har vi en kunde. God dag, øl eller brennvin. I dag har vi spesialtilbud. De kan få brennvin direkte intravenøst inn i hovedpulsåren deres hvis de hadde travet, og de hadde travet. Ja, ja, jeg bare lurte på, du skjønner, jeg har hastverk. Ja, akkurat. Ja, vi skal se om vi finner sprøyten deres. Si, men hva slags brennvin vil de ha inn i hovedpulsåren deres? Du, er du kjent her? Ja, det spør vi om. Tror de at jeg ville fått lov å stå her blant alle disse flaskene hvis jeg ikke visste hva de inneholdt? Da spurte jeg dem om det. Jeg mener, er du kjent i byen her? Jeg mener, i strøk her, du skjønner, kona mi sitter i bilen, vi skal men, på sykehus. Men hvorfor sa de ikke det med en gang? De må ikke være redde for å si ting rett ut. Hadde vel klaget med dette ofte da? Nei, men du skjønner, kona mi sitter i bilen, vi skal på sykehus, hun skal føde! Å, nei, men vil de virkelig slippe barn inn i denne forferdelige verden som vi lever i? Er det sikkert at deres kone skal ha barn? Det kan jo bare være at hun har luftproblemer, ikke sant? Nei, ikke fulla, vær så snill. Kan ikke du være så snill og si meg veien til sykehuset? Det er at deres kone drikker kraftig. Ja, grunnen til at jeg vet dette er at jeg har hatt et seksuelt forhold til henne i mange, mange år. Vi driver og sadomasochisme, og det er jeg som er faren til barnet og gleder meg å hilse på dem. Veldig. Nå får du faren meg i deg, altså. Jeg kan ikke si at jeg liker denne banningen deres hele tiden, for det er faktisk at det er de som skal oppdra mitt barn svarte. Det er jeg som er far til barnet, skjønner du? Det er jeg, meg, skjønner du? Ja, men jeg forstår. Jeg følger jo med dem som mann, så forstår jeg at sannheten i slike saker, det er vanskelig å takle, men sannheten er at de er sterile. Steril? Nei, de er steril, og deres kone vil skilles, og jeg har frarådet til henne å gjøre det. Du ljuger? Si meg ting, kan jeg få være så fri og foreslå på dem at de tar med dem kjønnsorganet deres til en ekspert og får det overhalt slik at de igjen kan få kraft i voksne deres. Vil de at jeg skal foreslå det på dem? Ja, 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 men får jeg en drink først da? Jo, men har de glemt deres kone nå? Da sa jeg det, hørte de det? I blaffen i hele kjæringa. Hun kan sitte der med denne digre motpill i magen sin. Men nå er de urettferdige. Riktig nok så har jeg hatt over 100 kraftige samleie med henne. Og måtte det bare fortsatt i mange år til. Og hun er virkelig dreven på det der. Og så er de samtidig for lov å nytte anledning til å takke dem for at de betaler drosjeregningene hennes til og fra våre slemne møter. Og jeg skal ta den nærra. Ja, det burde de tenkt på før. Jeg skal lage kjøttpudding av hele kjæringa. Kan du samtidig si fra deg at jeg kan ikke møte henne i neste uke som avtalt, for da skal jeg servere drinker. Dyre drinker. Gratis.